toppen av den her også, vet du. Ja. Det er jo ingenting, det er bare noe sånn småtteri som jeg har stå hans der nede, du sa. Ja. Og du har løgt det, så er det ikke så. Så tar jeg bare å få på den. Det er mer sånn konsentrert stråle inn der her, så det er ikke noe særlig. Ja, jeg kan stille den her også. Det kan du sikkert, ja. Ja, her er det. Så går det i 180 grader sving, så det ligger det der bomberommet ditt, så der er det på en 20 kvadratmeter, kanskje. Så ligger det 7-8 meter under bakken her, og så der. Så ser du bort i andre enden, så er det en utgang som også er en sånn halvvegg, så vet du det. En liten frosk. Ja. Jeg skjønner ikke de der padde, eller padde. Som du sa, det er overalt, de, de pleier å... De kommer ned her antageligvis. Ja. Ja, bare gå ned og se, så... Bare ikke stang i fjellet, så. Ja, skal vi bare ta stille den. Lys her ned, tenker jeg. Nå var det fuktig inn i her, ja. Stopplats her. Den er gjort igjen. Ja.
at det er bedre enn å ha der, men jeg må få ta bilder her også. Ja, det var artig det. Ja, jeg måtte ta det. Sånn, ja. Flott. Nei, jeg så det når jeg gikk litt lenger ned, så så jeg det store rommet som du hadde som oppbevaringsrom, og så... Det er liksom bomberommet, det store rommet, vet du. Det sitter 50, det var liksom plass til 50 mennesker i det rommet skulle være. Han Jonny, som bor nede for Truls Mæla, han hadde jo vært inn med bestforeldrene her en gang de fløy over og bo på Herøya. Ja. Ja, bort på haugen der så står en bombesplint fra Herøya, av alle de 1657 bombene de slapp over Herøya. Ja, den der rett på der, ja? Ja, det er toppen, toppen der, det er 500 pluss bomber der. Her gjett! Jeg satt i 43 over Herøya, det gravde opp på noen fabrikker oppe på Herøya en gang, tok jeg vare på. Ja, det er litt artig, ja. Ja, det har liksom noe med dette her å gjøre, vet du. Ja, ikke sant? Så vet jeg, de hadde et noe teknisk kveld på et fly, så slapp de bomber ut i bymerka. Jeg så det, det var noen svære krater oppe på stoppen, ja. For å lette hjemreisen så slapp de bomber ut i sjøen her, og da du bomber på Sandøya, sier de, og da jeg er jo ikke fra Brevik hjemme, Kona familie har jo hatt der siden 18-19 år, altså. Men det var et uthus, jeg skjønner, så det var ikke noe kant på den siden her, da, så den der muren der fikk jeg støpt opp den der muren der, for å ha det, sånn, ha det bare på bordet. Ja, ja. Så det bare gitter over, så ikke ferdig, så skulle fly inn der, vet du. For det var åpent hele tiden. Det lagt ut i begynnelsen av 60-årene, for da de der oldeforeldrene hennes bodde der, så begynte ungene å gå ned og datt ned trappen og greier, så fant ut de ville fylle det igjen, da. Ja. Da ble det muret igjen den åpningen også. Ja, da, så det er jo initialene her til organisasjon TOTT, vet du, og det er de som bygde alle disse anleggene, vet du. Ja, ja, jeg har sett at de er på flere av de rundt omkring, og så den, den der steinholmen der på der også. Ja, akkurat. Der også er en sånn, ja. Ja, vel, ja, for de hadde noen sånne poster rundt oppover i fjorden der, ja. Så er det en rett etter statellet der. Åja, det er en der ute, ja. På midten etter den der, den der lekteren ute der. Ja. Så er det inne vannet som er gått gjemt nede i bakken. Ja, vel, ja, ja. Og så har det vært noen sånne skytestillinger ute mot sjøen. Og så litt lenger ut igjen, der er faktisk en stall. Ja, med egen låvedør på baksiden ute mot veien. Ser du det, ja. Og så er det flere nedover mot Valle og... Ja, hvis, har du vært på Trolldalen der, har du vært vel? Ja, Ute mot sjøen, før du kommer til Valle utover der, vet du. Det er jo svært anlegg, da. Det var jo mange andre mann som holdt det der. Men det var jævla kort tid, og plutselig så var de... Ja, det var visst Russland som hadde bygd alt igjen der.
Ja, sikkert fanger, vet du, men ja. I Brevik så var det jo noen lokale entreprenører, han der Drexler. Ja. Ja, jeg hørte han sånn, ja. Ja, ja. Det var jo to sånne svære brakkebaroner som de kalte i Brevik, han der ja. Drexler, som bygde etter, han hadde vel 800 mann i arbeid, og så var det en borte i andre enden av byen og sånn, det. Ja da, nei, det bare bevart som en sånn minne, dette her, vet du. Men det litt artig at du tar vare på det. Men, at, ja da, men når det regner mye, så drøpper det liksom at alt og greier ned. Ja, jeg ser det, så kan vi med tanke på hvis det fortsetter å regne som vi har gjort nå, ja. At det holder på, la meg si, per tre måneder fremover, da er det nok å fylle opp rommet der nede, tenker jeg. Ja, det er noe avrenning i det, for det har jo ja. Vært, du så det røret bort igjen ved den der veggen, som halvveggen som står ja. I utgangen der. Ja. Der har det noe, sikkert vært noen ledninger og greier inn, for det har vært noen telefoner og greier inn i det i sitt tid. Ja. Det hadde han hatt der nede, men de tok de vekk. Ja, da, han har jo bygd hus oppe på en sånn bunker, han Truls. Ja, ja han måtte... Man måtte sprenge litt for å få plass til ekte ja, rom oppå der, sånn. Samme har de gjort nede i den der blokkesveien rett ned her, vet du, på utsiden av de to nye husene. Det ene nye, det nye huset som ligger akkurat etter svingen der. Der ja, du mener også... den der, ikke det der rød, men det er litt nei, nede der? Nei, hvis du liksom rundt svingen sånn, så kommer du første hele gata oppe på båthavnen akkurat til svingen der. Ja. Men der har de sprengt vekk noe av en bunker, jeg husker det. Jeg jobbet i et entreprenørfirma, der tror jeg ja, det var... sprengte noe for å bygge det huset. Det var i hvert fall, de måtte... ta noe av, for å få plass til den garasjen der, vet jeg. Ja, så de ser litt av den der bunkeren på siden der. Mellom der er løktestolpen. Og inn nede ved båthavnet, der de har de der konteinerene til søppel til båtplassen, der er det også en, noe sånt som er bygd inn, jeg vet ikke om du kaller det bunker eller fjellrom, eller vet jeg ikke. Nei. Men her er liksom et sånn utstrekt fjellrom her, vet du, så det er jo... De hadde jo sånn gang rett over til Truls, så de hadde jo trapper ned på han, så de bare sprang rett over der skytestillingen, og alt var der mm. ute, vet du. Mm. Og så søkte jo ly her da, og da sto jo tyskerne og passet på i dørene, og folk var her inne da. Mm. At de kom seg inn i bomberommet, som jeg har lest i den der Brevik-boka da. Ja, det har ikke vært noe... Det har ikke vært noe dødsfall eller noe rundt her? De bare var der og passet på oss? De bare var der, vet du. Han der Johnny var vel ikke mer enn fire år eller noe sånt, tenker jeg da. De, ja. I 43 da de fløy over, ja. Det var jo jævlig med fly, vet du. Det var 107, var det 157 fly, så kom i tre bølger, sånn som jeg leser i bøkene da. Det hører lang tid i forveien, den der ja. Tunge motorduren, det var sånne flyvende festninger som de kalte det, amerikanske bombefly, vet du. Ja. Så svigermora mi bodde jo opp, helt oppe i brua, den ja. Brua var ikke bygd, altså, ja. Da så du strøk over inn her, og svigefaren min var jo på jobb her, og den var en lørdag de angrep der, vet du, 24. august 1943, der var det jo 58 mann som gikk dukken der, og her, ja, det var harde tak. Ja. Ja da, så det var han Johnny som husker det der, det var jo skremmende, også søstra til han som bor der. Hun var litt eldre, hun var også huske. Hun ville gjerne ned og se, men hun var så... Hun hadde litt traumer på grunn av det. Litt traumer, ja. Så ja, jeg skjønner det. Det var ikke moro. Hun hadde seg sønnen sin ned da. Hun var ned og kikket da. Ja. Det er klart det er skremmende sted for en ung og... Ja da, når du ser det lufterøret der, det gikk rør helt ned til bomberomset. Ikke ved det, om de hadde hatt en ovn eller noe der nede. Bare, ja. De var rustet opp i røret, de hang opp i taket sånn, ja. Og så var det noen glaserte rør gjennom murene da. Det, ja, det var det jeg så på toppen da, som var knekt da. Ja, ja da. Ja. Så der gikk det blekkrør mellom ned, og så gikk det ja. Helt ned. Var, du ser det murte opp en sånn liten, omtrent som en liten brandmur der nede på den ene ja. Siden, rett på høyre siden. Der stod det nok kanskje en ovn der da. Om de hadde hatt en ovn der, vet du. Det er ja. Så mye fluer det ble, det må være fra med det her, det. Ja. Ja, men det er nå flyene begynner å komme ja, det det, fullt og klenger og dyr. Ja. Jeg tenkte på i forbindelse med jeg har jo vært borte i skolegården der kikket. Ja. Og så har jeg lest litt av den historien om at det var egentlig en leir som var rettet mot tyske soldater som ikke ville ut i krigen. Ja, det var noe, de var heldige de som kom hit, vet du. Ja, hadde de vært nede i Europa, så hadde de blitt slaver og... Ja, visst. Kanskje drept pinlig? Jeg leste nettopp en bok om okkupasjonstida, og var svær den der leiren oppe på åsen, vet du. Ja. Ja da. Så... Jeg satt en padde igjen her på første trinne, så jeg satt den bort i busken. Og så er de overlever nedi der. Det er vel der at det er så høy luftfukt, ja, og holder fukt inn i den, altså. Men hva er det de spiser nedi der, da? Nei, de kommer ned, så kommer de ikke opp, for de greier ikke å hoppe, vet du. Ja. De kryper inn under lemmen igjen der, og så kommer de ned på første trinne. Så, ja, ja. Så jeg lurer på hva de skal gjøre nå, da. Ja, ja. Ja, nei, det er ikke så mange... Det er liksom en sånn
privat hemmelighet det her egentlig, ja, så det er ja, liksom ikke... Det, det er det som jeg sa til han nå, ja, at det, det som jeg lager til film, det pleier ja. Ikke jeg så siden og sier at det, det har fått spesialtillatelse på. Ja, det kan du si, vet du. Og så ja, at det, da er det, det neste mann som finner ut av det. Ja, ja. Det er ikke sikkert at de er like heldige, men de må være, du er nærlig med det de sier, for at sikkert ødeligger hun. Ja, ja. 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 Her bodde jo oldeforeldrene til liv i sin tid, vet du, og de utlyset der, og de sprengte jo opp de her, her, vet du, under krigen. De var jo gamle, de også, da. Ja, men de hadde jo ikke noe valg. De hadde ikke noe valg, vet du. De var jo bare det. Det er klart, de måtte jo bare godta finne det. Seg i det. Så, ja, da. De ble internert oppe i de brakken her oppe, jeg leste hele boka nettopp, og der måtte de sitte til de ble hentet i hele, måtte reise hjem, da, så det gikk jo greit for seg, det. Ja. De frykta jo litt at de tyskere skulle gjøre motstand, vet du. De der siste dagene var det, de var veldig usikre på hvordan det... Men det var jo liten vits i da. Med flere av de offiserene skjøyt seg og greier, i hvert fall oppe i Skien, vet du, og inn i Oslo og greier seg. Så de skjønte at slaget var tatt. Ja da, men det var jo ikke noe vits å gjøre noen motstand når det var et tatt slag, så klart. Ja, det var jo 30, var, jeg leste meg at det var 30 000 sånne tyske soldater som ikke ville ut i kamp, som... Om det var, jeg tror ikke det var 30 000 Norge som var... Som var jeg er litt usikker her, men det var om det var, om det var Norge eller resten av verden. Ja. Eller Europa, da. Det var rene slakterhuset, de krigene i Europa og i Russland, vet du. Herregud. Så jeg vet jo, i hvert fall borte i Russland og i Østeuropa, det var en skikkelig slakterkrig, altså. Det var, ja, da, det vet du. Det var der virkelig bare litt det var. Ja, det var en ting som frøst gjerne om vinteren, vet du, ja. Russland, de hadde jo kledd seg ordentlig, og... Nei, det er mange som har prøvd seg på Russland, men Napoleon måtte gi seg han nå, det var jo russiske vinteren, hjelper til, vet du. Ja, vi er jo bortkastet, ja. Mennesker da driver i det. Det er det. Ja, det er rart. Mange unge mennesker liksom. Ja, men det synes jeg faktisk vi er. Det tror jeg vi leste der. Ja. Du vet at Trolldalen, den som egentlig var meningen, det var egentlig den, nede mot Grimstad, den skulle vært. Ja, vel, langs var det sjøen det. Der. Ja, men det synes jeg husker at fordi, jeg hørte på feil, med. Det var et eller annet i feilberegnet. At det var feil sted. Ja, vel, ja, kanskje det. Så du fikk ikke inn rette vinkelen på der de skulle forsvare på landet? Sånn, ja. Du ble, med på en måte bomskudd, vet du. Ja, da har du glemt det, Carl, for det tror jeg vi leste et sted. Ja, jeg husker ikke riktig det, men det stod, jeg tror det stod noe om det der. Nei, men uansett, det er jo en del av historien, det å se om det var et feil. Grip fra dyr, ja, da. Men det var jo ganske mange folk, du har glemt andre, ja, som var stasjonert mange, der ute. Ja, det var jo masse folk som jobbet der med å bygge det, vet du, i lange tider. Men så var det noen... Ja, som var med på byggedrømmet, så var det en 300 noe som var stasjonert der, og det tror jeg ikke var menn et år, ja, og så reiste de igjen. Det var, det var vel et ubrukelig sted antageligvis da, at det var feil sted. Ja, men da nærmet seg slutten av krigen, da skjønte jeg at det ble harde takene i Europa, og da vet du, det sluttet seg jo i 42, vet du, når de gikk så dårlig i Russland, så. Ja, men når var det de bygde der ute? Var det så sent i krigen? Det var vel i 43, mye ut av det her var ferdig. Jeg kan tenke meg at det her er ferdig i 43. Jeg synes jeg fant ut det var... Mye av det her er rundt samme tid, ja. Det er det, vet du. Men inn mot Oslo så er det rundt 1940 og den plassen, for det var der de var mer interessert først. Ja, akkurat. Eneste som interesserte de var lettmetallsindustrien her og Hydro blant annet. Han jobbet jo på kontoret på den der nordisk lettmetall som det heter, vet du. Eller nå etter krigen så ble det, eller var det Hefa hette, her ja. Ja, faren min altså. Fabrikker, så da ble du døpt om til Hitlers etterlatte fabrikker, vet du. Og han folk på folkebundet da. Ja, ja. Og bestefaren min, han jobbet jo på Hydro før og etter krigen, så han fikk jo medalje for å jobbe der over 50 år, da. Ja, vel, akkurat, ja. Den har jeg hjemme nå, blant annet. Den også etter den der tjenesten for å ha sabotert, da. Ja. Han snakker aldri noe om det, jeg skjønner det veldig godt, for de har sett mye stygt, tenker jeg. Ja. Jeg vet ikke hvordan faren min var jo der under angrepet, men... Han var på jobb, det var en lørdag de angrep der, vet du, ja, det var en bomberom der, men det var folk som var utsatt som bomberom. Men altså, han ble ikke utsatt for noe eller sånn, jeg kan aldri huske han liksom snakke om det som noe at... Og det datt med bomber borte i Klevstrand nå, så de husene som var der borte stod helt på alt. Blåstå på det, ja. Nei, det var ikke småttere den gangen heller, de bombene altså. Men nå er det mye kraftigere hvis den skal sammenligne det. Ja, det er klart. Men hvor håper det beste at menneskene styrer seg? Jeg håper at menneskene styrer seg. Det er en del av bompene som tatt på Hydro en gang. Som han sa i sted. Det er ganske tjukk metall. Nydelig utsikt oppe her.
en gang i tiden. Så løper han her. Jeg snur uten å prøve det man gjør. Ser at det har vært noe her. Der har han burt igjen, ser du. Der er de løpet gangen, ser du. Det har jeg tenkt på. Litt så går jeg inn her et øyeblikk. Båten som vi drar inn nå, som har synket. Nå går vi inn. Kjøper litt sterke lys nå. Det er ikke mye greier. Da går vi inn først da. Skru litt sånn mer konsentrert strålene her, så ser jeg, sånn. Der har du rett. Se på her. Nå går jeg rundt igjen. Bare bare ta. Greit. Å, slipper den dritten.